Plass
Det er første dag. Ja, her er det.
nu stau la treia aproape fără Simen, der begge de to der fremme inn i alternativsporet. Det er kamp lenger bak mellom Sommervold og Bjørnås. Så går Eggsvik, har problemer, Eggsvik har problemer, bilen til Eggsvik stopper. Da og Bredesen finner en plass forbi. Eggsvik må dessverre bryte der, Simen Eggsvik. Må bryte. André Frøhauge inn på en annen da Reiremo, så er det kamp om 3 av 4. Ok. Thank you.
alternativ. Petrov Hansen satser veldig bak. Skikkelig nå, der skal Dybdahl inn. Jeg tror den blir tøffere. Dybdahl Petrov Hansen har skikkelig fart på operen sin nå. Men Dybdahl får altså bra ut av alternativet. Får en side av side. Det er Dybdahl som er inne. Det er side av side. Det må gi seg. Ja, Petrov Hansen kaster bilen inn. Det blir stående der ute. Det er Ørjan Dybdahl. Som er og Engsir på, Engsir kan få siden av Sigfridstad svarer opp igjen da. Sigfridstad svarer opp igjen og holder ledelsen der. Sigfridstad så skriver du ut Sigfridstad. Engsir på denne plassen. Engsir kommer Engsir Hansen på. Er på der Engsir Hansen. Og så er det rett frem. Skimnes gir seg ikke, og mot bare lar den dytte, svarer på arbeidrar. Det er Vegard Jutta som trekker på og prøver seg bare på siden av Øystein Olsen, forbi Øystein Olsen i gangen og synger der da. Blir det, nei, du greier også å synge, det er Vegard Jutta. Så på siden er det, vi får... Fossum går på ytter på begge to. Jerpstad er på deg hele veien nå, og da får Voksinger jobb i fred her fremme. Men det er Jerpstad som er på Flating. Flating gir seg ikke, og der blir det tverre Flating. Og der opp på Anna med Ola Jerpstad, ut av alternativen i T2 Voksinger. Voksinger kommer til å ta tidpoengene her da. Thomas Voksinger, men så er det på Jerpstad på Voksinger. Jerpstad på Voksinger, 10-10 år på deg. Det er Jerpstad som går i mål. Det er Jerpstad som tar det.
Dopa med Alexander Bredesen. Ja, hvis du gjør på med stikkfort nå, nå kan du ikke fire noe mer. Bredesen, nå må du passe blå og snu han skikkelig fort her dere på masten sin. Og en Bredesen kommer med første inn, Bredesen kommer med første inn, han kommer på. Men Bredesen har føringa ned mot siste sikk. Bredesen der, Bredesen går på inn, så Bredesen går i ut. Og der, Bredesen kommer på. Leder med mange, mange meter til resten av feltet. Går inn i alternativen der. Der går Hermansen inn. Her er Spåhøyen opp på Anna. Hermansen kommer ut på trea da, gjør du det? Nei, der er det ikke. Her går Hermansen igjen. Ufei. Med side om side, og så kommer Setreng og Skipnes. Skipnes og Setreng. Inn i svingen her nå, blir du presset der, Vårhaug, av Brenne. Brenne vil frem her nå, men der får Vårhaug noen meter igjen. For Skipnes seg på og dytter der. Ned i dumpa der da, med Vårhaug. Følger seg Brenne. Skipnes, Setreng, nå skal du begynne å røre på deg, Setreng. Skipnes går inn da, glasser du på VR-seksjonen, Setreng. Og kjører inn Vårhaug og Brenne. Ja, det er vel en trio der det skal stå mellom. Også etter fem omganger. Og her Brenne kommer inn på indre av Vårhaug der. Han må også passe seg for Setreng. Thank you.
skifte, så skifte, så skifte forbi der. Brenne svarer på Indo. Det var et par bilengder nå på Århaug. De to skal stupe inn i alternativen. Kommer Brenne. Han kan bare lande på med Volvoen. Han skal ikke inn i den svingen der. Der går Setreng. Der går Århaug inn. Nei, så gir Brenne feil. Nå gir Brenne feil. Og da har han gjort feil. Det blir Setreng. Nå gir Århaug. Det blir Arne Setreng som drar i landet nå her.
Stopp av Vandal. Så bra. Thank you.
Ja.